bare forklare hva som skal skje. Nå, publikum, skal dere hjelpe disse? De skal på en måte crowdsurfe fra bakerst I salen. Kan du ikke delta I verden, da? Hallo, du med kamera. Hallo, du med oppe I verden, kommer. Så du kan godt få opp en lån, men så må du det etterpå. Da vi klare til å sette I gang ting. Stopp! Stopp! Det går ikke! Stopp! Sett I gang! Ja!